Velkommen som ny student ved Universitetet i Bergen. Vi gleder oss til du begynner. For at du skal få en god studiestart, har vi lagt til rette for at du skal kunne være mest mulig på campus. Som ny student vil du merke at Universitetet i Bergen er sentrumsnært, og at det er korte avstander mellom lesesaler, bibliotek og alt du trenger i studenthverdagen. Du kommer til å få informasjon om studiestarten, og hvor du skal møte opp første dagen i god tid før studiene begynner. Den første uken vil det være både sosiale og faglige aktiviteter. På ettermiddag og kveldstid vil det være fadderuke. Det er frivillig å være med, men vi anbefaler deg å delta for å bli kjent med dine medstudenter. Det er ikke nødvendig å være med på alle arrangementene i fadderuken, og det finnes aktiviteter som er alkoholfrie. Du skal ha det godt som student på UiB. Dyktige forelesere og studentmentorer hjelper deg i gang med studiene. Bergen har et aktivt studentmiljø. Vi anbefaler deg at du blir med i en eller flere studentorganisasjoner. Det kan også være greit at du kjenner til Sammen, som er studentenes velferdsorganisasjon. De tilbyr boliger, kaféer og trening for studenter. I tillegg til dette har de ansvar for helsetilbud for studenter som lege, tannlege og psykolog. Om du føler deg spent og nervøs i begynnelsen, er det helt naturlig. Husk at alle har det på samme måte. Ikke vær redd for å starte en samtale eller å spørre om ting du lurer på. Har du spørsmål om studiene, er det bare å ta kontakt med informasjonssenteret på ditt fakultet. Vi er her for å hjelpe deg.